Está bien. Yes, da har vi kommet langt ut i boken. Vi skal se på et tema som heter The Long Tail. Og det var temaet som var introdusert av han her, Chris Anderson, som var, eller er redaktør for dette Wired, det ganske kjent sånn tidsskrift om moderne ting, mye datateknologi og sånne ting. Han skrev først en artikkel om det her, som er absolutt lesbar, den ligger på nett. Og så skrev han en bok, og der står det samme som i artiklet, bare at han brukte mye flere ord, så det er ingen vits å lese boken, men man kan lese artikkel. I det er at vi kan utnytte nesten gratis lagringsplass, nesten gratis behandling, nesten gratis distribuering, til å lage tilbud for helt små grupper. Så, why the future of business is selling less of more? I stedet for at du bare selger det som er veldig ettertraktet, så selger du også det som er mindre ettertraktet, men som du fortsatt har et salg av. Så du øker produktspektret ditt, og selv om du selger mindre av hvert produkt, så vil totalen komme opp. Det er hele ideen med det her, men vi skal gå litt dypere inn i ideen. Her har vi en salgskurve for et produkt, eller for et sett av produkter, er vel riktig å si. Og ofte så bruker han plater, musikk som eksempel, og det er et godt eksempel, for det er det helt digitalisert i dag. Vi har, her er, først kommer den platen som selger aller best. Her er volumet. Så et få antall plater, la oss kalle det LP'er, eller hva det måtte være, har et veldig høyt salg. Og så dropper salget av, og produkter her ute selger mye mindre, men hans idé er at dette også er et interessant volum. Så vi har noen hits, og så har vi alt det andre. Og det har vi i de fleste markeder. Musikk, det er noen artister som er mye mer kjent enn andre, som selger mye bedre. I bøker, noen forfattere som selger mye, sant? I Norge ligger Jo Nesbø her oppe med sine bøker. Og så er det masse andre som lager diktsamlinger for Indre Telemark, og de kommer langt borti her. Sjokolade. Noen sjokolader selger bedre enn andre. Noen er mer odde. Så vi har sånne kurver på de fleste ting. Tradisjonelt så er kostnaden ved å fremstille, markedsføre og distribuere produkter høye. Altså kan du ikke utgi alt. Du må satse på produkter som har potensial for å slå gjennom, som kan bli hits. Og den måten plateselskapene opererte på før, det var at de hadde talentspeider som gikk ut og vurderte markedet. Og så fant de noen unge, talentfulle eller salgbare musikere, og så inngikk de langvarige kontrakter med dem. Og så var de helt klar over at det var ikke alle som ville lykkes, men de håpte at noen ville lykkes. Og det er klart at de som tegnet kontrakt med Elvis Presley veldig tidlig, kom veldig godt ut. Men så tegnet de også kontrakt med noen som ble floppet, som ikke ble kjent. Ok, så tappte de kanskje noen penger der, men ideen var å tjene så mye på hitsene. Så man tar en viss risiko, men håper at ting skal slå gjennom og bli en bestseller. Og hvis man da ville ha noe for smale nisjer, så måtte man ha støtteordninger. I det norske bokmarkedet så har vi en del støtteordninger. Bibliotekene kjøper inn bøker. I tillegg har man en sånn bokavtale som har vært veldig mye diskutert i det siste, der man har fastpris på bøker det første år, eller frem til 1. mai år etter de blir utgitt. Og så sier man den fastprisen trenger vi for at bokhandlerne skal tjene mye penger på Jo Nesbø, og så vil de da også kunne ta inn andre bøker så de produserer mindre tjener mindre på. Forlagen vil da si, ok, vi har noen bestseller vi tjener mye på, vi får lov til å ta høy pris for de,
selge de for 300-400 kroner per stykk i et år. Tjener masse penger, og noen av de pengene bruker vi på ut i mer marginal litteratur. Det som man ikke har fått med i den diskusjonen, at det var før. For nå så har vi muligheter til å utgi bøker nesten gratis, og altså trenger vi ingen støtteordninger. Det er ikke sånn at en bok må trykkes og distribueres til bokhandlerne for å bli sett. Du kan legge den på nett. Så her mener jeg at norske stat har vært uhyre konservativ. Med internett så er lagring blitt nesten gratis. Altså vi har så stor kapasitet på dagens disker at det koster veldig lite å lage ting. Også musikk og til og med video. Nå er jo video, det er klart at Netflix og andre som streamer video, de opplever jo ikke at det er gratis, for de krever mye bredbånd, de krever mye diskplass, men klart i forhold til video så er resten her bare peanuts. Bøker er jo ingenting. Distribusjonen er nesten gratis, eller belastes kunden gjennom våre bredbåndsabonnement. Og så har du søkefunksjoner og koblinger som gjør at du kan finne frem til produkter. Og det her gir mulighet til å produsere gratis, eller nesten gratis, også for små nisjemarkeder. Så bøker, film, musikk, ting som ikke ville blitt utgitt for 50 år siden, eller for 20 år siden, kan bli utgitt i dag, for det er så billig å produsere, billig å lagre og billig å distribuere, og de kan bli solgt på nettet gjennom salgskanaler. Selvfølgelig gjelder det her først og fremst for symbolske produkter, altså musikk, film, bøker, som da kan eksistere i ren symbolsk form. Andre ting kan være kart. Men selvfølgelig, hvis vi kommer til fysiske produkter, så kan jo nettet ikke gjøre alt. Vi skal ta et eksempel her, Spesialreiser med Hurtigruten, som er et fysisk produkt, og der skal vi i slutten av timen bruke longtail-ideen til å se på hvordan vi kan selge billetter på Hurtigruten. Så salgssiden er virtuell, mens det produktet er selvfølgelig fysisk. Og så kan vi selvfølgelig ha tjenester rundt et fysisk produkt, sånn tegn ditt eget kjøkken, innred din lugar, konstruer din personlige sykkel, t-skjorte og så videre. Men først og fremst gjelder det her symbolske produkter. Hits har vært viktige, før var det det man skulle tjene penger på. De er fortsatt viktige, for de skaper interesse. Men i tillegg til hits, så etterspør vi det spesielle. Og kan du viske, i dag kan du si, jeg vet ikke om det er sant, men til en viss grad, så er det inn og ikke følge massen. Men selvfølgelig, når massen ikke følger massen, så vil de bli inn, altså... Det å være en hippie en gang i tiden, det var de som valgte en annen linje, men den andre linjen blir jo etter hvert en retning det også, sant? Så det er veldig vanskelig å skille seg ut fra massen. Jeg tror ikke vi skiller oss veldig mye ut i dag heller. Men det du kan tenke deg er at vi får et marked for det individualiserte og personifiserte. Om det er å ikke følge massen kan vi diskutere, men altså du vil gjerne ha en spesiell bil, du vil gjerne ha en spesiell møbel, du vil gjerne ha et spesielt hus. Det har vi egentlig folk har alltid etterspurt det, men i dag har flere av oss råd til å skaffe det. Så det er konklusjonen her, at vi får et bredere tilbud. Det er behov og ønsker om et bredere tilbud. Henry Ford sa any color as long as it is black. Det sa han i 1920-årene. Han skrev det i en bok til og med. Og hva mente han? Han mente at vi effektiviserer med å ha bare en farge på bilene. Det var ikke det bare svart, de lagde noen blå biler også. Poenget var at hans kunder, som ikke hadde bil, de hadde hest og kjære, de etterspurte en bil, for de var noe revne likegyldig om bilen var blå eller svart. De ville ha en bil først og fremst. Problemet var jo selvfølgelig, før Henry Ford så var biler dyre, for det var håndverksarbeid, og det Henry Ford gjorde var å masseprodusere. Det gjorde at prisen gikk ned, og så fikk vanlige folk råd til å kjøpe en bil. Men selvfølgelig for Henry Ford var det veldig viktig å ha prisen lavest mulig, for det var der markedet var. Det var andre som produserte flottere biler, men det var ikke hans poeng.
Men i dag når vi kjøper en ny bil, så vil vi ha mer. Vi er blitt mer vant til det, vi har mer penger, og vi vil bestemme farge og veldig mye mer. Så vi tar for gitt at vi får en skikkelig bil, men det vi er ofte ute etter, det er finessene i design. Men det er utviklingens gang. For ikke så veldig mange år siden hadde vi bare én radiokanal i Norge. Helt til 1992 så hadde vi én TV-kanal. Og nå kan vi selvfølgelig velge mellom mange. Og det er helt utenkelig i dag at vi vil gå tilbake til en sånn enkanalsløsning. Det var Norge spesielt sent ute. Vi hadde et TV-monopol som NRK hadde. Vi hadde et telefonmonopol i Televerket og radiomonopol i NRK. De hadde ikke det på 30-tallet. Det var mange radiostasjoner. Men så ble det lagt en lov som gjorde at bare NRK fikk retten til å drive radio, så alt ble sentralisert inn i NRK. Men i dag så godtar vi jo selvfølgelig veldig mange varianter, og når vi får digitale nett, så får vi plass til enda flere. På analoge nett så er det en begrensning på hvor mange radiokanaler vi kan ha, og TV-kanaler, men på digitale nett så er det i praksis ingen begrensning. Så det er også et poeng som man er inne på her, at når vi går fra analog til digital, så får vi muligheter til å lage mye, mye mer. Et mye bredere tilbud. De som er interessert i musikk i 60-årene hørte på Elvis og Beatles og Stones og så videre. I dag er det andre som står på hitlistene, men det han sier her, Andersen, at de listene blir flatere. Før var det få band på topp, nå er det blitt mange band som er relativt populære. Og det er ikke gitt at alle hører på det samme. Mangfoldet er blitt større. Før så alle Dagsrevyen kunne diskutere det på jobben neste dag. Det er ikke tilfellet i dag. For det første har vi fått mange flere nyhetskanaler på fjernsyn. For det andre så har vi hatt mange konkurrerende kanaler, sant, også på internett. Så det er ikke engang sikkert at folk ser Dagsrevyen. Du kan få nyheter på TV2, BBC, CNN, på svensk TV og så videre. Jeg snakket med en sånn innvandrer som sa det at han kom til Norge på 70-tallet fra Tyrkia. Og han lærte seg norsk fordi han måtte lære seg norsk. Når han hører på radio så var det norsk, når han ser på TV så var det norsk. Men i dag, de som kommer fra Tyrkia i dag, de ser jo selvfølgelig på tyrkisk TV og hører på tyrkisk radio, så de har ikke samme muligheten til å lære seg norsk. Fordi de får til og med lokalavisen hjemmefra, sant, på nett. Vi har masse alternativ til TV, internett, DVD, dataspill, sosiale nett, YouTube og så masse andre ting som vi kan bruke tiden på. Her et eksempel, og det var kanskje det som gjorde at han Andersen egentlig så hva som skjedde her. iCast er et firma som produserer digitale jukebokser for pubber og barer. Jeg tror forresten de er gått dukket nå. Ideen er, de ligner på den gammeldags LP-baserte jukeboksen, men streamer musikken fra nettet. Altså, det her var en tidlig Spotify-Vimp-løsning, men i dag når du har Spotify-Vimp, så har de selvfølgelig ikke noe lenger noe marked. Den der baren kan like godt ha en touchskjerm, der folk kan bruke Spotify. De må sikkert betale noe for det, men de ville bli det samme. Det som er interessant, hvilken prosent av disse 10.000 albumene som de hadde, ble spilt minst en gang hvert kvartal. Og det som var interessant, det var at det tallet, vel, vi vet at halvparten av bøkene i stor bokhandel har mindre nettsalg i kvartalet. Det samme for stor musikkhandel. De har masse CD-er som ikke selger, men de har bare utvalgt langt under 10.000. Så når de her et vareutvalg på 10.000, hvor stor prosent blir da solgt? Og svaret er ganske høyt, det er 98%. Så nesten alt de tilbyr har interesse for noen. Det er det som er poenget her. Og det som vi kan endre seg til å tenke. Om du har 1.000, ok, da har du stort sett melodi som er kjent, som står om i avisene, så folk går ned og kjøper. Men når du har 10.000, så blir det ganske mye, men det er alltid noen som etterspør alt. Altså, så selv om jeg skulle finne på å legge ut en melodi, hvilket er veldig sannsynlig, så kunne det godt hende at de som kjente meg, høy, nå må vi laste ned denne melodien til Kai for å høre hvor fælt han synger. Sånn. Så selv da kunne du tenke deg at du fikk et antall nedlastninger.
Og hvis det da var gratis å legge ut den sangen jeg laget, nesten gratis, og de selger 5 melodier via en abonnementsordning eller per stykk, så er det likevel penger i det. Det er ideen her. Så til tross for et svært utvalg, vil nesten alle album spilles. Noen spilles langt mer selvfølgelig. Men selv om alle kun blir spilt én gang i kvartalet, så er det likevel et volum på 40 000. Og det er et annet poeng, at selv om hver enkelt melodi spilles lite eller selges lite, så hvis du har et svært varet valg, så vil det likevel bli en del spillinger, nedlastninger, kjøp basert på det. Så når du har 10 000 plater, og gjennomsnittlig blir det spilt én gang i kvartalet, så har du i hvert fall 40 000 nedlastninger. Men selvfølgelig får du mange flere, for noen blir spilt mye mer. Men poenget er, det er penger selv om melodiene blir brukt lite. Det var det selvfølgelig ikke før. En gammeldags jukebox, du måtte kjøpe LP-platen, du måtte installere den i maskinen, det var bare kanskje plass til 100 plater, så da hadde det en høy kostnad. Men i dag, ingen kostnad. Så i en verden av nesten gratis lagringsomkostninger, kan du ha store lager og kunden etterspør nesten alt. Det er den 98%-regel han har definert. Og hva betyr det her for forretningsmodellet? Jo, det betyr at når du har få kanaler, enten på eteren, i hylla i butikken eller hvor det er, så er det naturlig å fylle dem med det som selger best. Og sånn har all business vært drevet frem til nå. Men hva hvis du har ubegrenset antall kanaler? Da spørsmålet gjelder det at nesten alt blir etterspurt også for andre ting. I litt gamle data fra 2006, jeg kunne jo oppdatert det her, men poenget er helt klart i de dataene allerede. De har 1 million spor på iTunes, alle har solgt minst én gang. Ok, da har du 1 million salg. Det er ikke verst. Netflix, som driver med DVD-utleie og streaming, har leid ut 95% av sine 25 000 DVD-er. Og Amazon antar at 98% av deres, i hvert fall 1 million bøker, jeg lurer på, men det er 3 millioner i dag, solgte minst én i kvartalet. Så jeg har ikke gitt oppdatert tall, men poenget her, alle firmaene var overveldet over bredden i salget. Uansett hva de legger ut, så blir det solgt. Det er poenget. Ok, hva er det Netflix? Jo, de har fortsatt DVD-utleie, så vidt jeg vet. For i USA er det mange som ikke har bredbånd. Men da får du en DVD så du i posten, så du returnerer igjen. Men vi streamer jo stort sett. Så de legger ut mange DVD-er fra brittiske TV-serier. Det vi får på NRK og TV2, sant? Som amerikanerne ikke får. Men likevel er det mange i USA som er interessert i dem. Lilyhammer er et godt eksempel. Den ligger på Netflix og hadde ganske mange nedlastninger i USA. Og det kan jo være fra norske amerikanere eller andre som har hørt om det. Folk som synes Steven Van Sant er en flott skuespiller. Hvis du summerer oppover en hel befolkning på 250 millioner, så finner du alltid noen som er interessert. Så mainstream-markedet i USA på TV, det er ikke så mange som er interessert at de kan sende Lilyhammer eller disse her engelske TV-seriene. Men det er mange nok til at de får et marked enten på streaming eller på DVD. Men naturlig nok, det er gode serier mye det her, godt laget, gode skuespillere, og det er helt sikkert mange i USA som er interessert. Her har vi Rhapsody, som er streamingkanal, og de ordnet etter salg, og den ser ut som en hver annen salgskurve. I en enden her så har vi de melodiene som er hits, som selger veldig godt, så avtar salget utover her. Her har vi melodier som selger noe dårligere, og her ute har vi musikk som selger ganske dårlig. Men ideen er, også her har du et volum, og det er poenget. Så kurven fortsetter ut i det uendelige. Du kan gå til spor 100 000 eller 400 000, og fortsatt har du et salg. Så man sier enda sånn her, spor nummer 400 000 langt ute i der, selger fortsatt 4-5 ganger per måned. Det er det long tail. Og det er enda som sier at, ok, disse hittene, de er interessante både for fysiske platebutikker og for onlinebutikkene, men dette her er noe bare onlinebutikken kan ha, og volumet av det som er under her er ganske høyt. Og det er volumet du tjener penger på.
nå det er gratis å lage. Han sier at, begynner å snakke om mel, det er også long tail effekt, for før var mel grovt eller fint, det var det i min barndom, nå får du kanskje 20-tals melsorter i en vanlig butikk. Men dette er ikke så interessant. Dette betyr bare at vi har fått mer penger og fått større butikker, og vi er mer kresne på hva vi vil ha, men det er selvfølgelig ikke long tail effekt det her, for det koster noe å lage den mel. Og du kan gjerne ha flere typer mel, men du kan bare ha mel som du selger en del av, for mel kan ikke stå i butikken til evig tid. eBay, Google, Amazon, Finn og andre selger produkter som det kanskje bare finnes en av. Altså du kan markedsføre et produkt som det finnes bare ett eksemplar av. Hvorfor det? Jo, for det er så billig å markedsføre. Så når jeg skal selge noe på Finn, så tar jeg bildet med mobilen min, laster det opp på Finn, og så selger du det. Og da kan du selge for 100 kroner likevel tjene penger, for det koster ingenting å annonsere. Så det, når markedsføringskostnadene er lave, så illustrerer det mulighetene. Gratis legge ut annonser på Finn med tekst og bilder for et rimelig produkt. Blir produktet dyrt, så vil Finn ha penger. Skal du selge en bil, så er det ikke gratis. Grunnen til før kostet det 25 kroner, det var en veldig god idé, lav pris å legge ut en annonse. Grunnen til at Finn har blitt gratis på de annonsene er, hvorfor det? Jo, de konkurrerer med Facebook, som er gratis. Så det blir flere aktører, og nye aktører må ha noe gratis å komme inn i markedet, og altså må Finn også bli gratis. Poenget deres er da at de skaper trafikk. Folk blir vant til å legge ut annonsene. Så når du selger et tilfeldig produkt der, gratis, så vil du kanskje også finne på å selge bilen din eller leiligheten på Finn. Og nå kan vi selge enkeltgjenstander som koster nesten ingenting, fordi at det er gratis å markedsføre. Før måtte du kjøpe rubrikkannonser i avisen, kostet ikke ingenting, 100-200 kroner, og så fikk du kanskje ikke solgt tingen likevel, da hadde du et tap, et risiko. Og når annonsen koster 200 kroner, så må jo produkter koste avskillig mer for at det skal lønne seg for deg. Men nå så kan vi gi bort ting eller selge ting til lave priser. Og Finn, de får da trafikk ut av det her. Hvorfor er hele det her markedet nytt? Jo, hvis butikken har plass til 1000 CD-er i hyllen, det er en helt vanlig platebutikk. Hva skal du fylle hyllene med? Felemusikk fra Indre Telemark? Nei. Hvorfor ikke det? Jo, det er noen kunder som etterspør det, men de er for få. Og du vet at denne butikken, du har husleie, og du kan ta husleien, lønnskostnadene, kostnaden til strøm, og så dividere på de 1000 CD-ene du kan ha i hyllen. Og så kan du si, oi, sant, jeg må selge en CD hver uke eller hver dag av den typen her for å tjene penger, for å dekke en husleie. Så det er ingenting å tjene på tilfeldig salg av en CD i en fysisk butikk. Og det er selvfølgelig også en risiko at hvis du tar inn felemusikk fra Indre Telemark, at ingen kjøper den CD-en. Og da har den stått i hyllen, hatt en utgift, du har kjøpt den inn, du har tap på den. Du må kanskje gi den bort, eller kaste den, eller selge den for en krone. Så du kan ha lagerplass, du kan brenne inne med det du ikke får solgt. Derfor så vil du bare ha produkter som selger godt i hyllene. Alt dette endrer seg når vi selger digitale produkter. For da koster det ingenting å ha produkter i hyllene. Ok, du kan ha 100 000 produkter, men så må folk finne frem til dem. Det er et problem. Sant? Det er ingen vits hvis du utgir din bok, eller din musikk, eller din film, og ingen finner den. Men da blir koblingen viktig. Her har vi et godt eksempel. I 1988 så var det en klatrer, Joe Simpson, som skrev en bok, Touching the Void, en bok om en veldig dramatisk klatreekspedisjon i Andesfjellet. Han og kompisen var oppe på et fjell, og så ramlet han ned i en bresprekk, og for sikkert skyld så fikk han isøksen gjennom låret, og kompisen så han bare forsvinne i bresprekken. Så kompisen kom ned til leiren, og de ventet, håpte han, men de var jo sikre på at han hadde dødd i denne bresprekken. Og rett før de skulle dra, så kom han, klarte han å krype inn i leiren da. Og han skrev en bok om det her, en ganske god bok, fikk god kritikk, solgte ok, men ble ingen bestseller. Så 10 år senere, så var John Krakauer, det er en kjent amerikansk forfatter som skriver mye om
klatring og ekspedisjoner. Han skrev en bok, Into Thin Air. Han var med på en, vi inviterte å være med på en ekspedisjon til Everest. Og der var det masse andre ekspedisjoner, for da var Everest blitt kommersiell. Det er det fortsatt i dag. Cecilie Skog betaler noen 100 000, så får hun være med på en ekspedisjon opp på toppen. Og det kan vi betale. Jeg tror det koster fra 200 000 til 400 000 kroner. Og da ordner de alt for deg. Du må jo være i rimelig god form, men de ordner med tøy og utstyr og hele greia. Nå gikk de her fra Nepal, det er den farlige veien. Nå er det også blitt, etter Kina blir mer åpne, så kan du også gå fra Tibet, som er en mye tryggere vei å gå. Problemet fra Nepal er at du må gjennom disse her breområdene det ramler ned. Snø eller is blokker hele tiden, og akkurat nå så er det, 30 sånne tibetanere som blir drept da, i det brefallet. Så det er en sånn objektiv fare. Det raser hele tiden, du gjelder bare å være heldig når du går forbi det. Men Cecilie Skog og mange andre går for Tibet, som er tryggere, de har ikke den breen. Det som skjedde der var at det var mange lag som ventet på å gå på toppen. De ventet på finvær, og så ble det finvær. Og så gikk de på toppen, og så ble det storm. Og det er klart at du oppi den, oppi 8800 meter, det er tynn luft, det er minus 40 kuldegrader, og det blåser veldig kraftig. Det er ingen god kombinasjon. Så veldig mange døde, og han fikk stor oppmerksomhet om tragedien og boken. Det ble en klar bestseller. Som forfatter hadde han selvfølgelig flaks å være med på den ekspedisjonen. Det var også et filmteam der som var med, og de egentlig fikk jo også veldig mye dramatikk. Det som skjedde da, er at Amazon koblet de to bøkene sammen. Vi kjøpte den boken fordi det var en bestseller. Vi leste boken, og så fikk vi lyst på mer. Det er en veldig god bok. Og så sa de, andre kunder kjøpte disse bøkene, og da kom den. Det som ble så interessant er at den koblingen var så effektiv at denne boken her, selv om den var 10 år gammel, 1988, solgte mer enn denne. Og de lagde en film, den gikk på NRK her for en år siden. Han var forresten på Fjellfestivalen på Åndalsnes for 3-4 år siden, holdt foredrag. Så de lagde en ny bildutgave, den kom på bestsellerlistene, og nå solgte han dobbelt så mye som den boken som egentlig hadde trigget det hele. Så det han legger vekt på, han Andersen, er at du må koble sammen. Det hjelper ikke at du har en melodi her i et hav av andre melodier. Kan i all verden skal folk finne din? Jo, da håper du at du fra en bestseller kan linke her, for eksempel hvis det er samme sjanger. Så hvis du lager folkemusikk, så kan det hende det finnes en som har vært på TV, Nordstuga en annen, som får en hit, og så kan vi si andre kunder kjøpte også den, og så linker du til den. Så kan din melodi her også bli solgt. Og det er det som dette eksempelet viser. Selv om selvfølgelig, dette var ikke en ukjent bok, det var en ganske kjent bok det også, i utgangspunktet, men på langt nær en bestseller. Så denne boken her vil aldri vært en bestseller uten at han fikk interessen. Og når du har lest den boken der, så får du lyst til å lese flere bøker. Og derfor var det også et poeng at du hoppet til den. Og selvfølgelig når det da ble film og bildutgave, så trigget den seg selv. Symbolske produkter online. I motsatt til den fysiske butikken, så er det ingen begrensninger. Mens en vanlig musikkhandel kan ha noen tusen CD-er. Det finnes nesten ikke vanlige musikkhandler igjen, men platekompaniet har kanskje 1-2 tusen. Mens de største i USA har opp til 5 tusen, Walmart. Og da ser de at de første 200 utgjør mer enn 90% av salget når vi sorterer de etter salgsvolum. Men Rhapsody, streamingtjenesten, har altså 1,5 millioner spor tilgjengelig. Jeg vet ikke hvor mange melodier Spotify har tilgjengelig, men det ville være i den størrelseorden, i hvert fall i mange millioner. Så her er Rhapsody. Nedlastning. Det er streaming i dag. De mest solgte eller nedlastede sporene ligger opp i noen 100 000. Men så ser vi at kurven faller uhyggelig vått, for det er jo kanskje begrenset hvor mange hit vi kan ha til enhver tid. Skal du ha en hit, så må artisten være på TV, de må skrives om de aviser og blader, og der er det selvfølgelig begrenset kapasitet
Alle artister kan ikke være på TV. Så noen blir veldig kjente, selger veldig mye, og det ramler fort ned her. Når vi kommer til track 5000, altså, og på en CD så er det vel, ja, la oss si at det er 5 spor på en CD, så når vi er omtrent her på 25000, som tilsvarer utvalget i en svær platebutikk, vi har fått litt sånn DVD, litt CD og litt track her, men da sier vi 5 melodier på en CD eller 10, så er vi omtrent her. Her er vi, dette utvalget her, det er det en stor platebutikk vil selge. En liten platebutikk vil kanskje selge bare det her. Men fortsatt er vi oppe i flere tusen på salg. Og denne kurven her fortsetter, og nå går vi inn i det området der platebutikkene ikke har sjans, for det blir for dyrt å lage. Her for eksempel, 600-700 nedlastninger. Vi går til melodien som er nummer 95000 når vi sorterer etter salg, og fortsatt er det snakk om noen 100 eller 150 nedlastninger. Og denne fortsetter. Her har vi kommet til nummer 800000. Hvor mye har vi inn? 3-4 nedlastninger. Areal under denne kurven utgjør 16 millioner nedlastninger til sammen, 15% av totalen. Så det området her er interessant markedsmessig, men kan ikke dekkes av en fysisk butikk. Den her er litt kompleks, men ideen er, her har vi streamingtjeneste, og tallet er selvfølgelig helt annerledes i dag, men vi illustrerer poenget. Denne delen her av salget er det en veldig stor flatebutikk kan ha. 55 000 spor, ca. 10 spor per plate. De har det markedet der. For Rhapsody, som for Walmart, så er det dette den interessante delen. Det er de som selger mest. Og Walmart dekker det markedet her. Men så har Rhapsody i tillegg et 40% marked. Det er det herfra opp. Det er det som Walmart ikke dekker. Sammen med Netflix, med DVD-utleie, ikke streaming. Dette kan svær videobutikk, Blockbuster, noe sånt ha. 3000 DVD-er. Det er det arealet her. Det utgir et vesentlig volym. Så for Netflix også er det volumet er i hittene. De mest kjente filmene. Men det er også et tillegg på 21%. Det er det som er herfra opp. Det som Blockbuster ikke kan dekke. Og for Amazon bøker, dette er en bokhandel, en svær bokhandler i USA, Borders, de gikk vel dukken, men det finnes enda en kjede til da, men da er bokhandler som har 100000 bøker. De har det salget her, det har også Amazon, men Amazon har i tillegg det salget her. Så poenget er at selv om du konkurrerer med de største fysiske butikkene, så har du likevel et interessant salg mellom 40% og 20% på det som er det mer odde. Og i tillegg selvfølgelig så er kostnadene mindre her enn her, og det er jo derfor disse store bokhandlene går dukke. Det koster å drive en stor bokhandel, det er billigere å drive de på nett. Og selvfølgelig når vi begynner å streame bøker, så vil det bli en annen sak igjen. Han går inn i historien og sier at vi hadde long tail også før. Hvis du bodde på en liten landsby i USA, så hadde du kanskje en landhandel som da hadde et utvalg som bare dekket det aller nødvendigste. Altså tilsvarende som i Norge. Det som skjedde i USA som ikke skjedde i Norge, var at Sears og Roebuck, de åpnet i 1887 en forretning for å selge klokker via postordet. Han kom over et parti klokker, og så lurte han på hva han skulle selge de, og tenkte, ja, men nå har vi fått et jernbanenett over hele USA, vi kan frakte de, vi sender på postordet. Helt ny idé. Så de hadde et jernbanenett og postsystem som fungerte, som dekket de minste i byen også, og de begynte med klokker, det var en suksess, og så utvidet de varespektret til alt de kunne tenke seg å kjøpe. Markedsføring via kataloger. I 1897-katalogen var på 800 sider og presenterte 200000 produkter og varianter av produkter. I 1906 åpnet de verdens største lager i Chicago. Og hvem var det som
introduserte samlebånd og effektive logistikkteknikker gjorde hva de folkene her. Henry Ford var og besøkte Sørensen Robot for å lære om samlebåndsteknikker. Ordrene kom selvfølgelig i posten, ferdig utfylt på skjema. De puttet i rørpostsystem, det er sånne sylindre som du da putter inn i et rør, og så blåses det til lageret, og de hadde moderne lagermetoder. Og samlebånd, pakkerutiner og så videre. Så det var de som innførte samlebåndet, ikke Henry Ford. Henry Ford lærte av de. Den katalogen kunne tilby 67 typer te, 38 typer kaffe, 29 typer kakao, 60 typer såper. Dette var jo til kunder som i beste fall fant én type te i landhandelen, kanskje ingen. Så plutselig fikk man, det var den shopping på den tiden, det var blad i katalogen, krysse av og bestille. De hadde faste rutiner fra ordremottak til pakkesendelse. Tidsstudier innførte de. Kan gjøre vi det her på mest effektive måtene? Samlebåndsteknikk. Og når folk fikk biler, så bygde de varehus. Sørs varehus var jo kjente varehus i USA. Det var de store varehusene. Superbutikker med fantastisk vareutvalg. De finnes fortsatt i dag, selv om de nok har møtt en mye større konkurranse nå enn de gjorde på 30-tallet og på 50-tallet. Store vareutvalg til lave priser var ideen, og at du kjører til shoppingsenteret, parkerer bilen, handler, kjører hjem igjen. Så hele de store shoppingsenterene var basert på at folk hadde bil. Det ble symbolet på kapitalismen. Mens USA hadde sånne superbutikker, så måtte innbyggerne i Sovjet stå i kø for å få tak i brød og melk og andre nødvendighetsartikler. Og når russiske eller sovjetiske politikere kom til USA, så ble de sjokka når de så disse varehusene. De tenkte, det her kan vi aldri klare å etablere. Det klarte de heller ikke. Så det var nok det som var kapitalismens store suksess, at de klarte å få frem dette vareutvalget. Ok, i 1990 så kom internettet og ga nye muligheter. Vi hadde e-post, hadde vi fra ca. 1980. Vi begynte å bruke e-post her i tidlig. Jeg sendte min første e-post i 1978, men her på høyskolen så begynte vi å bruke det sånn tidlig på 80-tallet. Og så internett var vi også tidlig ute med på 90-tallet. Han var konsulent i et firma, fikk i oppdrag å vurdere mulighetene, og tenkte at bøker i liten grad ble solgt gjennom kataloger. For den rådende forretningsmodellen var de store bokhandlene, sånn Borders og Barnes & Noble. Svære hus, 5 etasjer med bøker. Så tenkte han, de kunne opp mot 100 000 titler, men han så jo at det var mange flere titler i markedet. Og da fikk tanken han, selge bøker på nett. Det var så lurt, fordi at i 1994-browseren var enkel. Du hadde ikke bredbånd, du hadde telefonlinjer, du hadde tekst. Men bøker er jo tekstbasert og kan beskrives med tekst, så det var mulighet til å beskrive alle. Og selv om de store bokhandlene i USA kunne ha 100 000 titler, så var det 6 millioner bøker ute i markedet. Og så fant han ut han måtte lage en internettbutikk, for det bare de kunne tilby alle. Og i første omgang var det selvfølgelig snakk om fysiske bøker på fysiske lager som måtte sendes i posten. Der lå grunnlaget for Amazon, som er jo en av de mest suksessfulle nettbutikkene, og som kanskje også er et av de beste nettgrensesnittene. 6 viktige poenger for long tail. I nesten alle markeder er det flere nisjeprodukter enn hits, og musikk, bøker, video er selvfølgelig de stråle eksemplene her. Kostnadene med noen nisjene faller dramatisk, spesielt for symbolske produkter. Kundene må få muligheter til å finne nisjene. Det er viktig. Det må være en av måter å komme inn til det spesielle. Det er forsøkt å lage sånne musikknettsider for hobbymusik. Altså, hvis du er musiker, kan du legge ut en plate på den. Men det har floppet. Og grunnen til det er at det er ingen grunn for vanlige folk å gå dit. Så du må ha noe sånn som à la Spotify, der du får de melodiene som du hørte om på TV i går, eller du leste om i avisen i dag, eller noen fortalte om på Twitter. Du må ha de, men så må du koble derfra til de andre.
Så det er det viktige poeng. Du må kun må kunne finne nisjene. Når det her skjer, så flater etterspørselkurven ut. Det er fortsatt hits, men disse er mindre populære enn før. Akkurat det her er diskutabelt. Han hadde en del data i boken sin, basert på tidlig 2000, men det viser seg at vi har fortsatt veldig mange hits i dag, så denne er diskutabel. Men poenget er, vi er i hvert fall mye bredere utvalg. Og nisjen er interessante, økonomisk også, selv om de hver for seg kan ha et lite salgsvolum, kan totalt bestå. Når dette er på plass, så får vi en naturlig, det han kaller en naturlig etterspørselkurve. Det skal vi komme tilbake til. Hvordan oppstår det her? Jo, dette er en typisk sånn salgsvolum på produkter. Vi har hits, og vi har resten. Det som skjer når du går på internett, du får enda flere produkter som forlenger halen langt ut hit. Så får du tilgang til nisjene, blant annet gjennom sånne linker, som gjør at omsetningen øker på de her, og så flater den kurven ut. Så halen blir flatere, de går ikke så bratt ned. Så må du koble forretning, så du må drive fra hits til nisjer for å få solgt nisjene. Eksempler. Dette er veldig god, den er stjålet fra boken hans, men her synes jeg er god. Han viser hva som skjer. Hva som kraft er det her? Jo, vi skal demokratisere produksjon. Hva er det for noe? Jo, det er de som er produsenter. Det er de som lager verktøy, og disse er produsentene. Digitale videokamera har gjort det mye lettere å lage film. Og vi har til og med videokamera på telefonene våre. Du har, Apple har, redigeringsprogram både for film og musikk, som du kan få på en PC. Det gjør det lettere å produsere filmer, lettere å produsere musikk. Bloggeverktøy for å skrive tekster. Så alt det her er måter å distribuere produksjonen på. For vi som lager turbøker, så for oss, hva er viktig? Jo, tilgang til digitale videokamera, altså digitale kamera. Det er første bud, for vi har så mange bilder at vi ikke holder orden på de med manuelle metoder. To, verktøy for å produsere bøker. Vel, vi bruker Word med vår egen programkode, men det finnes masse sånne verktøy. Også et standardformat, slik at vi kan sende denne produksjonen vår til trykkeriet, altså PDF. Så for oss er det teknologi, det er altså kamera, PC, det er programbare Word, og det er standarder PDF. Alt det har vært viktig for oss. Men det gjør at vi kan lage vår egen bok. Det ville vært en forferdelig jobb for 20 år siden, men en grei jobb i dag. Så har vi distribuering. Hvem distribuerer? Jo, Amazon distribuerer bøker, eBay distribuerer, Finn, Netflix, iTunes og YouTube. Så når du, her har du fått muligheter til å lage film, her kan du presentere. For vårt turbokforlag så kan vi selge bøker på nett. Det er en ny mulighet som vi har fått. Men det viktige salget vårt gjennom bokhandlere. Men det er ganske enkelt, fordi vi lager lokale bøker, og da er det stort sett snakk om lokale bokhandlere. Og så på landsbasis så har vi kjeder, og kjeder gjør det mye enklere for oss med fakturering og sånne ting. Men du kan si at distribusjonen for oss skjer stort sett i posten til bokhandlere, men vi har programvare, som vi har vist med regnskap og fakturering for å holde ordne på det, som gjør at det blir lettere. Uten den programvaren så måtte vi ha ansatt folk for å holde orden på regnskap, og da ville ikke lønnsomheten vært til stede lenger. Kobling mellom tilbud og etterspørsel. Og da har du Google, blogger, nedlastingstjenester, bestsellerlister, andre kunder kjøpte dette, alt det her. Så vi har klart oss å gjøre noe på alle områdene, fra du setter deg ned og tenker på, jeg kunne tenke meg ut i en plate, jeg kunne tenke meg ut i en film, jeg kunne tenke meg ut i en bok, til
Du kommer ut og du har steder å presentere. Software for eksempel. Jeg kan tenke meg å lage program der du kan presentere det på Google Play eller på, hos Apple. Så der også har vi fått også både Google og Apple og mange andre tilbyr deg masse verktøy for å lage programmer. De vil at du skal lage apper for deres utstyr, altså legger de ut programmer. Da har du fått demokratisering av produksjonen, og du har fått distribusjonen, disse her Google Play og alle de andre, og kobling med at du kan ha søkesystem inn i de for å finne programmerne. Da tar vi pause til kvart over, så skal vi snakke om film i denne figuren, viktig i neste time. Skal vi skru av den?